Radioresepsjonens lokale nyheter. Vi vet jo at det ofte blir sak hvis folk ute i distrikten ikke er helt enige i navn. Ja. Altså, hvor er det dette egentlig ligger? Hvor går grensen? Hva heter det? Og så videre. Mm. Så også i Fjordbladet leserinnlegg. Mm. Dette her, da skriver man inn. Rema Stokkenes ligger ikke på Stokkenes. Rema har nettopp åpnet en ny forretning i Eid og kaller nyetableringen Rema Stokkenes. Dette er en feilnemning. Rema sitt nye butikklokale ligger ikke på Stokkenes, men på Myklebust. Jeg forstår godt at de nye Rema-driverne av forretningsmessige årsaker ønsker å markere geografisk avstand til Rema-butikken i Sjøgata, men de har altså ikke slått seg ned på Stokkenes. Forretningsbygget med den nye Rema-butikken står på et bruk som er utskilt fra gården Myklebust og ble kalla Bøen. I lokaltalen ble bruket kalla Bønen, en form som samsvarer med målføre i midtre og indre Nordfjord. Rema bør derfor legge bort Stokkenes-navnet og presentere seg som Rema Bøen. Ja. Dette vil være... Ingen bruker. Nei. Ja. Dette vil være rettvisende og i tråd med god navngjevingsskitt. Jamfør eiendommen der legekontoret står, som også har adresse Bøen, etter bruket det er utskilt fra. Ja, for han der har ikke sjans til å finne frem han nå før det heter Rema Bøen. Nei, det, og så er det en kommentar. Riktig, Kjell! Det herlig, herlig.